Og så er jeg opptatt av det neste store. Vi snakker veldig mye om kunstig intelligens. Jeg snakket mye om kunstig intelligens da jeg var digitaliseringsminister, men det er 5 år siden jeg var det. Og det som vi vet kommer rundt svingen og kommer til å bli viktig fremover, er jo kvanteteknologi. Det er det vel knapt noen politikere som snakker noe om i det hele tatt. Funk it up, listen close to the knowledge that we're about to dose. Face matters, ain't no joke. It's the podcast with a biometric poke. Da er vi klare med en ny episode av podcasten Face Matters, en podcast om teknologi, biometri og bekjempelse av svindel. Jeg er Ståle Lindblad, og jeg har som vanlig med meg Brage Strand, som er daglig leder i Mobile. Og i dag er vi så heldige å ha med oss Nikolai Astrup. Velkommen, Nikolai. Tusen takk. Du er jo, ved siden av å være stortingsrepresentant nå, så var du jo Norges aller første digitaliseringsminister. Og jeg har også fått med meg at du faktisk er årets europeer. Ja, det var 2011. Ja. Og det var, så vidt jeg leste, så var det fordi at du var imot DLD, datalagringsdirektivet. Betyr det at vi har en digitaliseringsforkjemper som egentlig er litt sånn teknologiskeptisk, eller? Nei, det betyr at jeg er opptatt av personvern og ny teknologi, og de tingene lar seg fint kombinere. Det må bare være innebygget fra start. Apropos det, i Norge så snakkes det veldig mye om begrensninger og problemer og utfordringer og regulering og sånn når det gjelder ny teknologi og kanskje AI spesielt. Hvordan skal vi få fokus mer over på mulighetene for norske bedrifter når det gjelder kunstig intelligens og annen teknologi? Ja, du har helt rett. Det er veldig mye oppmerksomhet om utfordringene ved bruk av ny teknologi, og særlig kunstig intelligens, og hvilke farer vi står overfor. Og det er jo helt reelt at det er noen farer, og det handler jo også om at kunstig intelligens er avhengig av data. Og veldig ofte når vi snakker om data, så havner vi i en diskusjon om data som er personsensitive. Men realiteten er jo at veldig mye data som finnes i samfunnet i dag har ingen relevans for personer eller tilknytning til personer, er ikke personsensitive og nyttiggjøres i alt for liten grad. Og dermed så går vi glipp av muligheter. Det er jo gjerne sånn at mange bedrifter for eksempel, de vet at de sitter på mye data. De tror at denne dataen kanskje er veldig mye verdt. Men fordi de ikke deler den, så får de heller ikke realisert de verdiene, eller koblet det med andre datasett som gjør at verdiene går opp i en høyere potens, for å si det sånn. Så og det er masse data, for eksempel industridata, som helt fint kan deles i mye større grad enn i dag, og nyttiggjøres, og som ikke har noen tilknytning til den andre debatten vi har, som egentlig handler om hvor mye data vi som enkeltpersoner frivillig gir fra oss til gjerne store plattformselskaper, uten at vi har kontroll på hvordan de brukes eller misbrukes. Men hvordan skal vi få flyttet det fokuset her da? Fordi mitt inntrykk er i hvert fall at den mulighetsdebatten drukner litt i den debatten om persondata og de store plattformselskapene. Jeg tror dels så handler det om at vi som er opptatt av teknologi må snakke mer om mulighetene. Veldig ofte så blir jeg invitert i sånne podcaster som dette til å snakke om utfordringene. Og at vi også klarer å vise frem gode eksempler på bruk av kunstig intelligens som ikke på noen måte er farlig, men som bidrar til at vi kan løse oppgavene på helt nye og bedre måter, mer effektivt, øke produktiviteten, og kanskje også avlaste menneskelige oppgaver som er kjedelige, repetitive, farlige eller på andre måter bør avlastes ved hjelp av teknologi. Og dette gjelder jo både for offentlig og privat sektor. I offentlig sektor så har vi jo begynt å ta i bruk kunstig intelligens, men vi har begynt å skrape i overflaten, vil jeg si, av hva som kommer til å være mulig. Vi vet at vi har en enormt stor utfordring med å få tak i nok arbeidskraft, både i privat og offentlig sektor fremover. Og det å bruke ny teknologi kan gjøre at det behovet vil kunne dempes. For det kommer ikke til å være bærekraftig for Norge hvis oppgavene skal løses sånn som de løses i dag, for det har vi ikke nok folk til. Da vil også offentlig sektor spise en veldig stor andel av de yrkesaktive, mye større enn i dag.
Og det betyr at det blir en mindre del igjen til de som skal jobbe i privat sektor med å skape nye verdier og vekst og muligheter. Så dette blir viktig fremover, og vi har et ansvar for å jobbe strategisk med å få vist frem disse mulighetene, men også få gjort det mulig for både offentlig og privat sektor å ta ny teknologi i bruk på en effektiv måte. Og datadeling da egentlig nøkkelen for å få det til. Og det deles i dag alt for lite data, og det gjelder både privat og offentlig sektor. Og spørsmålet hvordan vi skal klare å tilrettelegge for det. Vi har fra Høyres side foreslått at vi kunne hatt et slags industriens Spotify, der man kan dele data. Det betyr ikke nødvendigvis at man må dele det inn på en plattform, men at dataen gjøres tilgjengelig der hvor den på en slik måte at folk lett kan bruke den videre. Det betyr kanskje også at man må ha noen felles kjøreregler på standarder og formater som gjør at dette ikke blir som å lete etter en nål i en høystakk, men at dataen faktisk strukturert på en måte som gjør at den kan brukes av andre. Og vi har foreslått at havnæringene for eksempel kunne være en pilot på dette. Det en sektor hvor vi ligger langt fremme, også teknologisk, og da det naturlig å ta et skritt videre. Og så jeg opptatt av det neste store. Vi snakker veldig mye om kunstig intelligens. Jeg snakket mye om kunstig intelligens da jeg var digitaliseringsminister, men det 5 år siden jeg var det. Og det som vi vet kommer rundt svingen og kommer til å bli viktig fremover, jo kvanteteknologi. Det det vel knapt noen politikere som snakker noe om i det hele tatt. Det inngått et nordisk samarbeid mellom blant annet Oslo Science City og Universitetet i Oslo og Niels Bohr-instituttet i Danmark. Også Sverige med. Danskene har selvfølgelig kommet inn med 2,5 milliard og skal satse stort på dette. Norges bidrag vel 70 millioner over noen år, hvorav 1 million skal brukes neste år. Så vi på en måte ikke helt med. Men det også blir en viktig problemstilling fremover. Og jeg tenker at det første vi trenger å få plass en nasjonal strategi for kvanteteknologi, der vi definerer tydelig hva det vi ønsker å oppnå, hva det Norge skal gjøre selv, hva skal vi gjøre sammen med våre nordiske naboer, og hva skal vi gjøre sammen med EU. Fordi EU jobber jo med dette, og noen av de kan si, viktige områdene innenfor kvanteteknologi, som kvantecomputing for eksempel, så har ikke, altså, så det kanskje mest formålstjenlig at vi samarbeider med andre, fordi infrastrukturen så dyr og kostbar, og vi såpass lite land, at vi kan få mye igjen for å samarbeide med landene rundt oss. Og det også kryptografi, og det ganske sterkt fagfelt i Norge. Og så det jo som du sier, liksom, det med kvantecomputing, så det kommer til å bli et paradigmeskifte. Det vet vi jo i dag, ikke sant? All kryptering på kommunikasjon på internett må endres for å ta høyde for det. Så veldig enig i at det sånn type helt åpenbare områder man bør satse på. Ellers jeg litt sånn nysgjerrig på, vi lager jo ansiktsgjenkjenningsteknologi, og det jo sensitive persondata, eller i hvert fall noen ganger et ansiktsbilde sensitive persondata. Andre ganger det bare et Facebook-bilde som ligger på profilen din. Og vi har jo noen amerikanske konkurrenter som samler inn alle bildene som finnes på internett, og gjør det. Og de har jo fått bøter i Italia og diverse land og sånn, men de kjøpes fortsatt i stor grad av også offentlige myndigheter i Europa, tror jeg. Så det jo vi veldig opptatt av, å legge til konkurranse, eller altså du har rammevilkår for å konkurrere på sånne type områder også i Norge. Så det liksom nysgjerrig på om du har diskutert noen ting. Ta for eksempel helsedata. Det et helt åpenbart område hvor man i utgangspunktet kan lage masse god teknologi, men det fryktelig vanskelig i en R&D-setting å gjenbruke helsedata til å lage en ny kunstig intelligensløsning. Og der tenker jeg sånn område sånn lovmessig, hvor man kanskje burde liksom sett på, ok, det noen unntak som faktisk veier opp da? Og i den innebygd personvern-tankegang, at man må tenke på det fra starten, så kan det hende at det noen bruksområder også, som, oi, her faktisk gevinsten så stor, at man må ha en lovhjemmel eller et eller annet sånn da, for eksempel forskere på medisinsk data da, som kanskje trumfer et samtykke, eller at man ikke har behov for en samtykke i alle settinger da. Så jeg vet ikke, det noe inne i sånne type diskusjoner, eller? Absolutt, og vi tok jo initiativ til helseanalyseplattformen da vi satt i regjering, så kom det en dom i EU som ga det prosjektet et skudd for baugen, men
Men det noe som jeg mener at vi må jobbe mye mer med fremover, fordi vi sitter jo på en gullgruve, og det jo, alle sier jo det, men samtidig så det en gullgruve som vi ikke har åpnet ordentlig. Vi har åpnet litt, og det jo flere måter å tenke rundt dette på. Det ene jo at som med organdonasjon, da, for å ta det som parallell, så det jo i enkelte av våre europeiske naboland, så det sånn at du må opte ut for at organene ikke skal bli donert. De har da en veldig stor andel organdonasjon, veldig høy. Mens i Norge så må du opte inn. Og da får du en lav andel. Og da får du en veldig lav andel. Og kanskje burde det være sånn med helsedata at du må opte ut for at de skal kunne deles, ikke på personnivå, men på metanivå. Fordi det klart, med mindre det en veldig, veldig sjelden sykdom, så det vanskelig å knytte metadata til enkeltmennesker. Og tar vi for eksempel kreft da, så har jo Norge spart på kreft, altså prøver av kreftsvulster til alle nordmenn som har hatt kreft siden før andre verdenskrig. Det helt unikt. I USA så kastes jo disse prøvene etter 5 år, de pålagt å kaste dem. Mens vi sitter på en gullgruve på hele populasjonen. Og det finnes jo eksempler på forskningsbaserte virksomheter som nå prøver å kommersialisere det. Do More på Radiumhospitalet jo et eksempel på det, hvor du kan da stille en mye mer presis prognose, og da spare potensielt ganske mange mennesker for overbehandling, og sørge for at færre blir utsatt for underbehandling. Og det jo for den enkelte utrolig verdifullt, men også for samfunnet. Så det en balanse her mellom det å frigjøre disse dataene på en slik måte at Google bare kan komme og forsyne seg. Det ønsker vi ikke. Og det å gi flere tilgang på større datasett som kan ha nytte for både forskning, men også kommersialiseringsformål. Og det var jo det helseanalyseplattformen var ment å løse. Og jeg tror vi må tilbake dit og se på hvordan kan vi komme oss rundt den samtykkeproblematikken som lå i dommen fra EU, og kanskje kan da en sånn opt-out-løsning være svaret på det. For jeg tror de aller fleste nordmenn ønsker å bidra med sine helsedata, så lenge de ikke kan knyttes til seg som person, og hvilke sykdommer du har hatt. Men det å da skulle samtykke aktivt, vil jo selvfølgelig være veldig byråkratisk måte å gjøre det på. Et annet tema som har vært mye snakk om i det siste, det dette med ID-tyveri og svindel og sånn som har vært skrevet mye om det siste, hvor svindlere da stjeler bank-ID-en til ulike personer, bruker det til å svindle dem, ta opp lån, stjele bedrifter, svindle det offentlige og så videre. Der har jo dere, Brage, en løsning som dere mener kan gjøre noe med det. Ja, så vi mener jo at det for lett å stjele en digital identitet i dag. Altså I bunn og grunn så det brukernavn og passord, og det for lett å gi det bort, enten til noen du bor med, eller kanskje du trykker på en link nå I juletider, og har fått en pakke, og så gir du fra deg bank-ID-en din I praksis. Og der tenker jo vi at kunstig intelligens og ny teknologi har et kjempefordel kunne gjøre det både tryggere, men også fortsatt være ganske brukervennlig og enkelt, og kanskje til og med inkludere flere. Så det å for eksempel da sjekke ansiktet til eieren av en konto, ok, dette faktisk eieren av bank-ID-en, I stedet for da, at det bank-ID-passord som blitt brukt. Så kan du da sjekke at det riktig person som bruker den da. Med mindre du da kobler et annet ansikt til. Ja. For det jo en utfordring, ikke sant? Hvis du bruker den innebygde biometrien som Face ID, så har du muligheten til det. Da kunne jeg fått dine aktiveringskoder, og så hadde jeg satt opp mitt ansikt. Men hvis du bruker biometri på en litt annen måte, så kan du si at bank-ID eller banken, de har faktisk Nikolai sitt ansikt lagret på fil, og så sjekker de at det du som eier som blir brukt. Og da vil du brukt noen ganger, for deg så blir det bare som å bruke ansiktet ditt, men noen ganger så bruker du Face ID, og noen ganger vil du brukt Mobile-type. Jeg hadde et interessant eksempel på hvor galt det kan gå. Da jeg var digitaliseringsminister, så ble jeg invitert til å inspisere et prosjekt hvor man skulle betale med ansiktet sitt.
Og vi var på en kafé i Oslo som testet ut dette. Jeg hadde selvfølgelig da glemt lommeboken min hjemme. Hadde ikke med meg noe bankkort, så mitt ansikt ble koblet til min rådgivers bankkort. Dette ble vist på TV 2, og pluggen ble trukket for hele prosjektet. Veldig, veldig godt eksempel. Så det er ikke noe garanti. Men jeg er enig i at det gjøres på riktig måte, så er jo dette et av svarene antagelig. Og sånn som for å gi den garantien da, så kan du faktisk lage en beviskjede som går tilbake til passet eller ID-kortet. Så kan du bruke den nasjonale infrastrukturen på at jeg stoler på passet og nasjonale ID-kortet, og så vet vi hele tiden at det er samme ansikt som blir brukt. Så da vil du den settingen, så vil du ikke få lov til å innrullere hvis du ikke hadde kommet med ditt pass eller ID-kort. Og da er det faktisk ditt ansikt som matcher det som hadde blitt innrullert. Så vi kobler altså politiets register over ditt ansikt opp mot for eksempel BankID og de andre innloggingsløsningene som finnes da. Ja, og så trenger du ikke nødvendigvis koble det direkte mot politiregisteret, men du kan la brukeren selv komme med de dataene, for de har jo ID-kortet. Og det som vi egentlig oppdaget når vi jobber med norske banker, er jo at de har disse dataene fra før. For på grunn av hvitvaskingsforskrifter så er du pålagt å legitimere seg. Så da har de faktisk masse data liggende av verifiserte ansikt, men de brukes ikke til noen ting. Og da kommer vi inn, og så har vi laget en løsning sammen med banker da, hvor da kundene selv gir samtykke, innebygd personvern fra starten, og så kan jeg da, ok, dette er Brage, jeg er faktisk eieren av kontoen, det er jeg som har legitimert meg, det er mitt ansikt. Og så bruker de det da, for eksempel når du skal gjøre en straksbetaling, som overføringen blir gjort umiddelbart, eller du skal ta opp et lån, eller kanskje du skal endre adressen din for å få tilsett en nytt kort. Da legger de inn en ekstra ansiktskontroll, som er tryggere på at det er riktig ansikt, i tillegg eventuelt til den allerede Face ID-en, eller fingeravtrykket, eller BankID som du bruker i dag da. Og så snakker vi jo ofte som om disse nye løsningene gjør det enklere å svindle, men det var jo egentlig mye enklere før. Ja. Da pass og annen dokumentasjon enkelt kunne forfalskes. Ja. Det er jo blitt mye, mye vanskeligere i dag. Ja. Så det handler jo om å koble de digitale løsningene mot systemene våre på en slik måte at vi får en bedre trygghet enn det vi har hatt. Men det er klart at svindel er jo et kjempeproblem. Ja. Særlig eldre mennesker blir jo utsatt for dette ganske systematisk for tiden. Ja, og du har jo, jeg tror banknæringen i Norge, de kommer til å være over 1 milliard i faktiske tap i år. Og DN har jo kjørt en større artikkelserie hvor de estimerer offentlig tap å være et eller annet sted mellom 10 og 20 milliarder. Og da er det jo stor grad utbetaling av momsrefusjoner som er falske, NAV-utbetalinger som er falske. Og så misbruker man gjerne identitetene, for da har du gjerne noen som kanskje har narkogjeld, eller som da blir liksom fallpersonen, og så blir deres digitale identitet misbrukt da, på tvers av bedrifter. Og der tenker jeg det er akkurat som du sier, ja, man har mulighet til å redusere mye mer svindel før, og det å ha en trygg identitet og passe, det er man veldig mye bedre på. Men jeg tror også man må finne riktige måter å introdusere friksjon på. For at på noen ganger så må man faktisk stoppe opp og tenke, skal jeg faktisk gjøre denne betalingen nå? Er denne en linke som er legitim? Gir jeg fra meg passord til noen på telefonen nå? Og det å introdusere da friksjoner som for eksempel bruker biometri i ulik grad, for å sjekke at det er riktig bruker, det tror jeg er veldig, veldig lurt. Og der tror jeg vi må tenke helt nytt da. Men utfordringen er jo deepfakes. Altså, jeg har jo selv hørt om folk som har sittet i Teams-møte med det de tror er sjefen sin, og sjefen har sagt at denne utbetalingen må du gjennomføre. Og så har ikke sjefen sagt det noen gang. Det er klart, det er en kjempeutfordring. Yes. Så hvordan har du tenkt å løse det, Brage? Og det tror jeg er et kjempebra problem. Og jeg tenker det problemet kommer bare til å bli større og større. Og som en biometriaktør så blir jo vi angrepet av sånne løsninger. Så jeg har jo på en måte er helt overbevist om at vi må til en verden hvor to parter som snakker sammen faktisk må biometrisk verifiseres gjennom en trygg prosess.
Så at jeg vet at det ansiktet som i denne videokallen, det faktisk verifisert å være ditt. Og du har gjort spesifikke tiltak for å hindre deepfakes. Målrettet tiltak for å hindre deepfakes. Og på andre måter så vet du også, på andre enden av videokallen, at dette har jeg vært gjennom den samme prosessen. Og uten det så kan du egentlig ikke stole på noe media i praksis. Men hvis du litt sånn bevisst på å legge inn de verifikasjonene på rett sted, så tror jeg du kan bekjempe veldig, veldig stor grad av deepfakes. Og de vil kunne avkle deepfakes. Ja, for da vil du kan sette tenk deg en verden hvor du innrullerer, skanner passet ditt, det kan du kryptografisk bevise, ansiktet blir innrullert i en trygg applikasjon, gjør spesifikke kunstig intelligensmekanismer for å sjekke at dette et ekte kamera, og at du detekterer deepfakes, og det å detektere deepfakes i en kontekst hvor det ganske høyoppløsningsbilder, det mulig. Men da må du sikre at det ekte kamera, og at den verdikjeden på en måte trygg, da. Og da har du en situasjon hvor du kan vise ansiktet ditt, og faktisk få verifisert at dette et ekte ansikt, og det samme person. Mens hvis du laster ned bildet på Twitter, eller videoen på Twitter, så liksom, ok, fryktelig vanskelig å vise om det en ekte video eller ikke. Hvis du ikke har på en måte at den videoen her beviset for at den ble tatt opp på sånn måte, type. Og det jo vårt store veddemål som teknologibedrift, at dette problemet kommer til å bli veldig mye større, og vi trenger nye måter å bevise at du du, både for at svindlerne vil bruke masse spennende løsninger for å få deg til å gi fra deg passordet, men også deepfakes. Og du har jo tilfeller at familiemedlemmer ringer i dag med stemme som en deepfake. Og det skjer i stor skala i USA, og vi kommer til å se det mer i Norge også. Men hvordan skal vi har teknologimiljøer som dere fra NTNU på Gjøvik, vi har havbruksmiljøer, vi har helse og bio. Hvordan skal vi sørge for at Norge blir ledende på denne type teknologi? At vi blir de som, at ikke vi bruker amerikansk teknologi, men at vi faktisk de som med å drive teknologien fremover? Jeg tror ikke vi kommer til å bli ledende på alle områder. Det tror jeg bare å glemme. Vi 5 millioner mennesker og små miljøer, og jeg tror innenfor forbrukerrettede applikasjoner av kunstig intelligens for eksempel, så det USA og Kina som kommer til å lede an, og India kommer til å komme seilende opp. Men innenfor de områdene hvor vi allerede gode, hvor vi har domenekunnskap og ledende, så tror jeg at Norge og Norden har alle muligheter til å lede an. Og det jo da særlig innenfor industrielle applikasjoner, men også innenfor offentlig sektor faktisk. Og ser vi på offentlig sektor i Norge, så det jo selvfølgelig veldig mye å klage på hele tiden, men sammenhengen med USA eller andre land i Europa, så ligger jo Norge veldig langt fremme. Altså det i USA må du jo ha en skatterådgiver for å fylle ut selvangivelsen. I Norge kommer den ferdig utfylt, og det handler jo om mange grunnleggende ting som at vi stoler på hverandre, og at arbeidsgiver faktisk kan dele lønnen din med myndighetene, at bankene deler innskuddene dine med myndighetene, slik at de har oversikt, kan samle dette, regne ut og sende deg dette, og så kan du bekrefte eller avkrefte om tallene riktige. Så vi har kommet ganske langt. Vi har Altinn, som jeg tror ganske mange misunner oss, som har spart norske virksomheter for titalls milliarder i byråkrati, men mulighetene mye, mye større. Og fordi vi har kommet såpass langt, fordi vi har et høyt lønnsnivå i Norge, så vi tvunget til å investere mer i teknologi enn andre land. Og det ser vi jo i USA, at tradisjonell industri for eksempel, der det jo fortsatt basert på at dette arbeidsplasser med lave lønninger, lav produktivitet, lav lønnsomhet, høye utslipp, altså alt jo egentlig gærent. Og det jo de arbeidsplassene både demokrater og republikanere vil ha flere av for øvrig, som ganske pussig. De ønsker på en måte å være lavt nett på verdikjeden der, mens i Norge så jo, hvis du går rundt i et smelteverk i Norge, så det jo knapt et menneske å se. Og de som å se, de har doktorgrad. Så det på en måte et helt annet bilde. Og det gjør også at vi kommer til å ha i hvert fall et potensial til å være ledende på å utvikle løsninger innenfor de områdene, men å bli ledende generelt, det bare å glemme, og det ikke det vi bør satse på, tenker jeg.
Bare for å kommentere på den nå, for jeg tror som en lite samfunn med lavt mellom på en måte alle nivåer og høy grad av tillit, så tror jeg kanskje vi har en ekstra forutsetning for å sitte tett på noen problemer. Så jeg tror liksom det å identifisere et problem, ok, dette kan vi gjøre noe med. Om dette vi kan utnytte disse Solst-dataene, eller om vi kan jobbe med en spesifikk problemstilling innen havnæring, eller en cybersecurity-utfordring som oss, det tror jeg kanskje vi har en unik fortrinn for å faktisk få til. Og så tror jeg utfordringen vår kommer til å bli hvordan får vi nok kompetanse og kapital, eller egentlig kapasitet, til å faktisk tenke stort nok på de problemene som betyr noen ting. For der tror jeg amerikanerne er så mye bedre enn oss, ikke sant? De vil da, ok, hvordan kan vi 10 ganger denne datainnsamlingen som vi trenger, og hva trenger vi da? Da trenger vi folk, og vi trenger penger, type. Så det er en refleksjon jeg har, men det å koble det, sørge for det på de riktige problemene, da tror jeg man kan bli ledende på nisjer, da. Ellers så tenkte jeg skulle reflektere litt. Jeg tror det er noen sikkerhetsproblemer eller sikkerhetsutfordringer i verden i dag, og jeg tror kanskje man også trenger å være litt sånn ekstra bevisst på utvikling av kunstig intelligens. Så ta for eksempel en biometri-verifikasjon da. Hvilke garantier har vi for at Face ID ikke åpner seg opp automatisk for alle CIA-ansatte? Ikke sant? Du kan tenke at alle CIA-ansatte matcher positivt med deg, med Jonas Gahr Støre, med Erna Solberg. Kanskje er det et tilfelle liksom, for 10 CIA-ansatte. Og det vet vi ikke før vi har de 10 CIA-ansatte som prøver. Og det tror jeg er også noe sånn som er veldig viktig politisk ståsted, til å være liksom bevisst på noen kunstig intelligensområder, så er det faktisk en veldig sånn svart boks som har potensiell en ny type sikkerhetspolitiske trusler, da. Og det tror jeg er viktig å erkjenne, og er viktig også med tanke på liksom hvordan man legger rammevilkårene til rette for den type industri. Ja. Det er jeg helt enig i, og nå har jo EU kommet med sin AI Act, og det er jo mye å si om den, men jeg mener at det er en god start, faktisk, fordi den tar ikke mål av seg å begrense utviklingen av teknologien, men å begrense måten den brukes på, og setter noen rammer for det. Og så er det klart, den store utfordringen blir å håndheve dette. Ja. Men det problemet har vi allerede i dag. Men det har i hvert fall EU forsøkt å gjøre det. Så det tror jeg er bra. Men vi må være veldig bevisst på alle disse farene, men nå er vi altså tilbake på farene, og borte fra mulighetene. Så vi må i hvert fall klare å skille i den diskusjonen mellom de gode mulighetene vi har og farene. Og i Norge, bare for å si det, så snakker vi ofte, når vi snakker om farene ved kunstig intelligens, så snakker vi ofte som om kunstig intelligens opererer i et lovtomt rom. Men alle de fysiske, eller lovene som gjelder i den fysiske verden, gjelder også i den digitale. Og jeg vil kanskje snu litt på det og si at det er en kjempebegrensning som ligger i at lovverket vårt ikke er tilpasset de digitale mulighetene som nå er. Og så vil håndhevelse selvfølgelig alltid være en utfordring digitalt. Men der må også politiet ha nye verktøy og være til stede der hvor ting skjer. Og det handler ikke bare om å være til stede i lokalsamfunn der ting skjer, men også på nett der ting skjer. Så vi trenger kanskje mer av det enn vi trenger lensmannskontoret med begrenset åpningstid i enkelte distrikter. Ja. Og jeg tror... Bare for å få lagt inn det også. Og jeg tror hvis vi hopper til mulighetsrommet, ikke sant? For det tror jeg er så viktig i å tilpasse liksom lovene og liksom legge til rette for de digitale rammene. Og ta et eksempel sånn for oss, da, er at liksom, når man forberedte innføring av personvernlovgivningen i Norge, så var det en stor diskusjon i forarbeidene om det er forskjell på å identifisere noen med overvåkningskameraer, eller når du logger deg på, når du autentiserer deg. Jeg skal bare bevise at jeg er meg. Og så har man egentlig ikke skilt på det i det endelige lovverket. Men i AI Act så begynner man å si at high risk-casen, det er når politiet har overvåket noen. Mens når du skal bare bevise hvem du er, så er det en mindre risikofull prosess. Og det er sånn praktiske ting, ikke sant, som jeg tror faktisk vi kan finne muligheter for. Ikke sant? Hvis vi ønsker å redusere svindelen, da må vi gjøre det lettere å autentisere
folk. Da må vi gjøre det lettere å bruke biometri og andre typer kunstig intelligensløsninger som bruker persondata for å sjekke at du er du. Og da kan det hende at det bør klassifiseres i personvernloven som noe annet enn når du gjør det for å overvåke. For i dag sidestilles det, eller det kommer litt an på hvilken jurist du spør, men jeg tror det er lett å konkludere med at det sidestilles. Og det tenker jeg er sånn praktisk mulighetsting, som er liksom, ok, vi ønsker mer tryggere autentisering, ok, da må vi også ha lovhjemmelen for de som ønsker å gjøre den autentiseringen. Og så kan det hende at du bare ønsker autentiseringen, og jeg ønsker ikke å overvåke i det hele tatt. Og det tenker jeg er i hvert fall 2 helt forskjellige aktører da, som bør kunne operere under litt forskjellige rammer da. Ja, det er jeg helt enig i. Og så tenker jeg at når det gjelder svindel, så er det jo også viktig at vi har et apparat som kan fange opp de tilfellene som faktisk rapporteres inn. Ja. Fordi i dag sitter jo både banker og eiendomsmeglere og andre og sender meldinger til Økokrim. Men så skjer det ingenting. Ja, og jeg synes det er også ganske UiO har jo et prosjekt, en professor som heter Marte, som jeg ikke husker helt navnet på. Hun er utrolig flink. Og en ting de har synliggjort er jo også, du har situasjoner hvor kanskje noen stjeler min identitet, og så gjør de noen Nav-refusjoner og noen skatterefusjoner. Og så blir jeg sittende med stjålet identiteten med et krav fra skatteetaten eller fra Nav. Og så har jeg kanskje, de har stjålet digiposten min, så de har sett ut som at jeg har lest brevet. Og så har det blitt en eller annen foreldelsesfrist, så jeg sitter der med skjegg i postkassa, mens egentlig alle parter er kanskje enige om at ja, men jeg har ikke inngått noen avtale, jeg har egentlig ikke noe ansvar, men kravet bare fortsetter å løpe, fordi at systemet er sånn, ikke sant? Og det synes jeg er sånne tilfeller som du får helt vondt i sjela når du hører om da. Men hvem har ansvaret for at vi skal liksom komme et steg videre når det gjelder dette med å bruke ny teknologi? Er det politikerne med penger og regulering? Er det næringslivet med å lage nye løsninger og ta de ut til markedet? Er det media som må begynne å snakke penere om norske bedrifter? Hvem er det som sitter på ansvaret her for at vi skal komme et steg videre? Det er et felles ansvar, vil jeg si. Altså myndighetene kan og må gjøre mye. Og det handler jo om å tilrettelegge for flere ting, blant annet kompetanse. Vi har en kompetanseutfordring i Norge på dette området. Det er for lite spisskompetanse. Det er for mange med doktorgrad og som er eksperter på dette, som har migrert fra Europa til USA. Og det er ingen som kommer tilbake. Men det er også for lite generell kompetanse, slik at ledere av norske virksomheter, enten det er offentlig eller privat sektor, ser ikke alltid potensialet som ligger i å ta i bruk ny teknologi for å øke produktiviteten og løse oppgaven på nye måter. Og, ikke sant? Det er jo bedrifter som har store logistikk, verdikjeder og andre ting, men i for liten grad benytter seg av dette. Og så er det myndighetene som også, så handler det om flere studieplasser, men det handler også om etter- og videreutdanning i bedriftene og i offentlige virksomheter. Og at kunnskap om dette må inn i alle de ulike studiene som tilbys. Det handler ikke bare om eksperter. Men skal du bli lege i dag, så kan du ikke bli det uten å også ha fått kunnskap om bruk av kunstig intelligens på legeområdet. Og det samme gjelder for alle yrker. Altså om du skal bli gårdbruker, så brukes det i dag masse kunstig intelligens. Det samles til og med inn data fra alle melkebønder i landet. 98% av norske kyr er koblet til internett. Og de dataene prosesseres samlet og brukes til å optimalisere fôring og for å øke kvaliteten på melken. Så dette berører alle områder. Og vi ser jo også at de bedriftene som har toppledere som er opptatt av å ha nok kunnskap om, trenger ikke være ekspert, om dette feltet, de er også lengre fremme i skoa på å ta i bruk nye løsninger og utforske nye muligheter for sine virksomheter. Og så tror jeg at det handler om da blant annet deling av data, og norske myndigheter kan ikke tvinge private virksomheter til å dele data, men vi kan både legge til rette for det, og offentlig sektor kan selv gå foran med et godt eksempel. I dag så skjer det i veldig liten grad, og det skjer også i for liten grad at det deles data mellom offentlige virksomheter, som hadde vært til glede for publikum, enten det er bedrifter eller folk flest.
Skal vi få til sømløse tjenester for eksempel, på tvers av stat og kommune, så må man dele data seg imellom. Det gjør man ikke i stor nok grad i dag. Så det viktig, og så det dette med å rydde opp i lovverket, slik at det tilpasset ny teknologi. Det jo i hvert fall 16 forskjellige inntektsbegreper i lovverket i dag. Skal du bruke maskinlæring, så kan du ikke opp til en tilfeldig programvareutvikler og finne ut hvilken av de 16 definisjonene som gjelder til enhver tid. Så vi må på en måte prøve å rydde opp i det. Et godt eksempel som jeg pleier å bruke jo retten til tolk. I dag har du rett til tolk. Men det du burde ha rett til jo tolketjenester. Fordi det spiller jo i og for seg liten rolle om det en person eller en maskin som tolker, så lenge det blir tolket. Og så på den måten så kunne lovverket vært mer teknologinøytralt på flere områder, og dermed ikke stått i veien for at vi kan ta i bruk nye løsninger. Skal vi si at det siste ord? Vi har holdt på en god stund nå. Ja, jeg tror jeg lurer på meg ett spørsmål. Det mer sånn nysgjerrig som liksom landets første digitaliseringsminister. Om det noe, liksom, når du husker tilbake, som du var liksom, ok, det var jeg veldig stolt av, eller dette var veldig gøy. Det liksom noe som popper i top of mind da? Altså, dette var jo en ny post, så det var jo ingen som hadde hatt den før, og derfor så måtte jeg definere den selv. Det som kanskje overrasket meg mest, det var den enorme interessen fra næringslivet på denne posten, og fra offentlige etater. Altså alle var veldig opptatt av at, ok, dette bra, fordi vi trenger å koordinere innsatsen, vi trenger noen som kan bryte ned siloene og se dette på tvers, og vi trenger noen som opptatt av digitalisering som foregår ute i samfunnet også, og ikke bare i en enkelt offentlig etat. Det som da var like slående var jo den totale mangelen på interesse fra medie og politikere. Altså på Stortinget jo interessen for digitalisering fryktelig lav. Når vi har debatter om kommunebudsjetter eller kommuneopplegget da, så det handler alltid om mer penger. Det handler aldri om hvordan skal vi bruke de pengene vi har på en smartere og mer effektiv måte gjennom for eksempel bruk av ny teknologi. Og det jo forstemmende, fordi vi går nå inn i et landskap hvor vi kan ikke bare fortsette å kaste penger etter problemer. Vi nødt til å finne ut hvordan vi kan få elevene til å lære mer med de ressursene vi har. Fordi vi bruker allerede nest mest i OECD. Ikke sant? Sånne type eksempler må vi få mer av. Men det som slo meg var voldsom interessen, og så jeg jo veldig fornøyd med at vi fikk på plass den første nasjonale strategien for kunstig intelligens, som nå selvfølgelig utdatert, fordi ting har gått veldig fort, og det var helt som forventet. Så fikk vi på plass en digitaliseringsstrategi for offentlig sektor, som skulle løpe fra 2019 til 2025, som jo selvfølgelig ikke regjeringen har levert på, men den var veldig ambisiøs og bør følges opp, og jeg glad for at regjeringen i og for seg gjør det, men det går bare for sakte. Og så startet jeg å arbeide med en stortingsmelding om datadrevet økonomi og innovasjon, som min etterfølger fikk gleden av å legge frem, som jeg mener en veldig viktig stortingsmelding, fordi den sier noe om hvordan den moderne økonomien i Norge må bygges fremover. Og senere la jeg jo frem stortingsmelding om innovasjon i offentlig sektor som kommunalminister, som jeg også mener var veldig viktig for å peke en tydelig retning for hvor vi skal og hvordan vi skal komme dit i samarbeid med privat sektor. Og det handler jo blant annet om å utnytte den innovasjonskraften som ligger i oppstartsselskaper og i privat sektor generelt, bruke den offentlige innkjøpsmuskelen til å stimulere innovasjon og oppnå en høyere innovasjonsgrad. Vi bruker jo 800 milliarder kroner hvert eneste år på å kjøpe varer og tjenester i offentlig sektor. Så hvordan vi bruker de pengene har enormt stor betydning for hvor innovativ, effektiv og bærekraftig offentlig sektor blir, men også for hva slags næringsliv vi får. Og så det dessverre sånn at vi kan ikke vedta innovasjon. Det handler egentlig om 3 ting. Det handler om kultur, ledelse og kompetanse. Og det må vi jobbe med hver dag hvis vi skal få det til. Tusen takk skal du ha, Nikolai, for at du tok deg tid til å sitte her og prate litt med oss. Veldig hyggelig. Da var det nok en episode av podcasten Face Matters med Nikolai Astrup, Brage Strand og meg, og da ses vi plutselig igjen i en ny episode. Tune in now to Face Matters, feel this free.